Totalitære ideer er på fremmarsj i Europa. Ideer som dels har en religiøs bakgrunn, og dels en verdslig bakgrunn. Slike ideer har alltid grobunn i økonomisk nedgangstider, og i tider da det er en konfrontasjon mellom ulike livssyn. Europa gjennomlever for tiden begge deler. I denne prosessen dannes mange underlige allianser, eksempelvis mellom det venstre totalitære og det islamistiske, og mellom det høyre totalitære og det kristenfundamentalistiske. Men den største og viktigste åndskampen i dette århundret står mellom de totalitære og demokratiske ideene og mellom de religiøse og sekulære verdiene.